Ha, folkens, i dag har jeg noe seriøst heftig å vise dere. Tidligere kan jeg kanskje ha sagt noe som at norske YouTubere er talentløse tapere, men der tok jeg helt feil. For i dag skal dere få se ren kvalitet i form av den hellige kunsten, skuespill. Dette her er tatt fra favorittserien min på YouTube, Truls How, eller som jeg husker det fra gamle dager, Truls Torsdag. La oss snurre klippet. Det er faktisk jævlig funny, det der Mino sin video om Dill. Herregud. Jeg synes det var så funny. Det er så mange som har roastet den mye musikkvideoen. Det var så shit, ass. Jeg sa til dere når du satt og lagde sangen, bare vær så snill, det går ikke å være seriøs. Men jeg var aldri seriøs. Nei, jeg håper ikke. Nei, jeg var aldri seriøs. Jeg ville lage den mest klisjé-sangen, bare, for å, for å få hate. Ja, faen, du, ja, stemmer det? Når du satt og så, ja, du sa det, bare sånn, ja, dette skal bli skikkelig sånn klisjé og ekkelt og klisset og greit. Holy shit, jeg innser det nå. Jeg har vunnet. What the fuck? You beat the memes. Det er ganske funny. Jeg tror jeg legger alle de roadsa i beskrivelsen, så kan du gå og sjekke dem selv. Eller så ligger det i playlisten av ting jeg er med på, nederst på kalenderen min. Åh, det er morsomme greier, ass. Yeah boy, nydelig skuespill. Det er så fantastisk genialt hvordan Truls her har laget den kleineste jævla musikkvideoen ever, og så får han bikkja si Henrik til å bli med på at musikkvideoen liksom var kødd. Det er så bra, men igjen, nydelig skuespill fra Henrik her. La oss se det en gang til. Ja, faen, du, ja, stemmer det? Når du satt og så, ja, du sa det, bare sånn, ja, dette skal bli skikkelig sånn klisjé og ekkelt og klisset og greit. Holy shit, jeg innser det nå. Jeg har vunnet. What the fuck? You beat memes! Åh, det er så bra å bare følge med på ansiktet til Henrik her. Han er så engasjert i å få frem budskapet sitt, og det morsomme med det her er jo hvor klassisk Nordic Screens hele opplegget er. Det er liksom, shit, vi fucka opp, men vi klarer ikke å innrømme det, så vi bare bortforklarer det på en litt sånn spennstig måte. Og det fungerer sånn, vi er Nordic Screens. Vi er aldri feil, Lil. Åh, men sånn sær, dersom man fucker opp så majorly, så... Bare stå for det og innrømme hvor jævlig det var. Altså, det er som Mino Nord sa. Henrik, som hørte på innspillingen, og Kasper som filmet, var jo major drittsekker og jævlig dårlige venner. Altså, men nå har de liksom muligheten til å faktisk rette opp, ikke sant? De lot Truls legge ut videoen, ok, rett. Fuck it, liksom. Men nå er de med på den jævla dritten her med å lade som at Truls liksom trollet hele YouTube-Norge med at den var klein og det var meningen når det tydeligvis skulle være kvalitetsproduksjon. Uansett, jeg blir så jævlig oppgitt, så... Men ja, vi snakkes uansett i neste video av veien jeg lager, og så tenkte jeg bare å kjapt informere om at jeg tenker å ha en sånn skikkelig klein Snapchat-Q&A, så bare add Tappelino på Snap og sende inn spørsmål, og da snakker jeg ikke spørsmål som det her. Har du hatt analsex med en fremmed til Q&A? Men ordentlig spørsmål, thank you very much. Så snakkes vi. Bye bye.